hei, halla, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så skal jeg gjøre ferdig Zidane og åpne Icon Pack, så får dere se hva som skjer. Hei, hei. Så før vi hopper i det, klink gjerne igjen en like, abonner om du ikke har gjort det. Fått veldig stor pris på abonnering, kjør! Har noen packa noe bra i de her, eller? Jeg har 50 stykk, og så har jeg to sånne her andre greier, tror jeg. Så det er egentlig bare å sette i gang her og packe fodder, så jeg kan gjøre ferdig Zidane. Walk out i første, jo! Oi. Ja, men det tar vi. Roll to Zidane i dag. Her er jo den 83-simulatoren, jo. Hva? Walkout! Americ! Rått, ass. Windass. Å, Ødegård! Hvem er det? Porta, det. Nå har jeg pack, da. Sjelden 84 pluss og 2 83 pluss. Vis her! 84 i 84 pluss, det. Ok, 2 83 pluss, det. Gi meg Ford, da. Ja. Müller? Ja, men den tar vi. Det tar vi. Og Dybala. Den er fin i 83 pluss, altså. Ok, vi er søren meg nærme Zidane her nå. Kan du fodre den her nå? Gi meg 5,89 rate av spillere nå. Pachi. Men jeg mangler et 88 og et 87 lag, altså. Jeg bare kjøper det laget her, så er det bare et 87 lag, så er vi der. Ja, jeg sender inn det her, jeg. Nå mangler vi søren meg bare et 87 lag, så har vi Zidane. Okat, ja, please. Modric. Nei, må ha høyere rating. Får ikke downgrade av noe mer her, tror jeg, ass. Skal vi bare kjøpe de, så er vi ferdig. Ja, vi gjør det. Sånn, it's done. Zinedine Zidane. Walkout. Ja, Zidane, deilig. Sjekk det her, da. Ja, Zidane. Skal vi ta en match med det her, eller? Ut med Mbappe. Vi kan bruke Puskas, det er greit. Sånn her blir det in-game. Jeg må bare prøve Zidane her, ass. Åh, så møter jeg Van Dijk. Jeg glemte å gi en drakt nummer 5. Oi, så bommer du Zidane. Bordor. Ok, Zidane er overalt her. For en spiller. Snakk! Oi, Ginola! Ja, men hva skjer med animasj? Goal! Rage Queen! Oi, skåret 40 mål, ass. Walkout! Ja! Deilig fodder. Casemiro, da. Den tar vi, ass. Ja, men det er 10-0, da. Lys her! 50k pack. Jack Grealish. 100k pack da. Få en sånn der Neymar da. Nei. Så er ikke KDB engang. Offisøren er Centurions 100 pack på Shareplay. Toni Kroos, ja. Oi! Fy søren her. Det var ganske L-pack, ja. Jeg må bare linnrømme her. Så er det ikke nyhus engang. Arnold. Klokka er 7. Klokka er 7. Centurions utfordring 3. Oi! Dobbel upgrade 81 pluss. Oppgradering mid eller World Cup-ikon på 88 pluss. Jeg må jo gjøre den da, men jeg må jo kjøpe igjen nå, fordi jeg har jo ikke fodder igjen. Så får jeg Zidane. Megapack! Jeg må pakke noe her da, please. Nei, lyser ikke engang. Boom! And it's done. 88 pluss, mid eller FIFA World Cup icon. Kjapp, topp, ni roulette. Jeg tror det er duplicate, ass. Jeg får ikke lagre han, ass. Fy søren, jeg er sur nå, ass. Det kan ikke være seriøst. Fy søren, jeg har så lyst til å grine. Jeg tror ikke dere aner. Det skal ikke gå an, ass. Jeg gjorde ferdig Zidane 6:30. 6:30. 6:30! Så får du jasj. Jeg er faktisk så lei meg. Ja, da tar vi stat-reveal her da. 76, da. 44 forsvar, da. 90 dribbling. 81 passer deg. 91 skudd. 86 pace. Den suker. Sjef. Enda stat her. Den suker. Så kommer den igjen. Jeg vet jo at den suker. 89 physical. Her er det nå. 86 forsvar. 77 dribbling. 82 passning. 78 skudd. I have no clue her. Petit. Den er ikke så gærlig. Han kan brukes, altså. Ja, så skal vi åpne en her. Vanlig. Vieri kunne ikke vært verre. Kom igjen da. En bra en. 75 physical. 35 forsvar. 85 dribbling. 73 passning. 89 skudd. 84 pace. Shevchenko. Men det er noe. Det er
79 physical, det er hopp. 40 forsvar, 91 dribbling, 89 passning, 87 skudd. Det her er noe kanskje da. 91 pace, hus disse, Krøyferen, Figo. Den er ikke dum, han har jo 5 star skills. Det er dub in my book. Oi. Nei, 75 fysikk, ok. 35 forsvar, 86 dribbling, 73 passning, 91 skudd, 86 pace. Shevchenko, always believe in yourself. Kom an, 84 fys, 87 forsvar, 83 dribbling, 80 passning. Ja, men det er hullet. 63 skudd, 90 pace. Cafu, Capita. Ja, ja, Capita er fin, ass. Han kan spille midtstopper, ikke sant? 90 pace, midtstopper, there you go. Vi søren til farver her, da. VM i Tokyo her. 88 fys, 88 forsvar. Her er det nå. Vieira, da. 67 dribbling, 69 passning. Ikke Vieira, da. 50. Desai, Desailly. Ja, men Desailly, ass. Den er grei. Ikke syk, men helt ok, liksom, da. Ja, Desailly. Oi, 75 physical, 43 forsvar. Den suker. Dette har vi vært med på før, vet du. Den suker. Nei, er det det? Jeg vet ikke lenger. 91 pace. Det er noe, det er ikke suker her. Det er Torres. Torres, det. 84 physical. Og fy søren til Spence, da. Like høy Spence som meg, jo. 93 forsvar. Maldini, eller, jeg vet ikke. Cannavaro. 67, 63, 44, 78 pace. Cannavaro World Cup. Han er syk, ass, bro. Ja, men han har FIFA på svensk. Du har precis gett din ven full kontroll over spelet. Taket. Medelikon, VM-ikon, 88 plus. Oi! Fysik. Han har spenst. Utholdighet. Styrka. Forsvar. Driblinger. Passninger. Skott. Oi, 92 skott. Men hvem er det her da? 79 tempo. Det er Marco van Basten. Holdkort. 73 fysikal. 35 forsvar. 88 dribling. 83 passning. Deilig Cruyff. 85 pace. Dennis, det mennes. Bedre enn Cruyff, ass. Mye bedre. No cap. Oi. 74. 38. 84. 70. 90. 89, Gary da. Kom igjen der da, 67 physical, 70 utholdenhet, så er du heldig, så holder han første omgang. 32 forsvar, 92 dribbling. Hvem er det som har så dårlig stamina her da? 91 passning, 83 skudd. Er det her Icon? Riquelme. Ok, Riquelme da. Det skal ikke gå an, altså, helt seriøst. Det er så mange jeg kan få, så får jeg han. Oi. Trezeguet, incredible. Om det lagger, jeg ser ikke noe. Rooney da, det kunne vært verre liksom. Jeg ser så vidt at det er Rooney, men det er Rooney. Oi. Ja. Petit, fy søren til farver her ass, jeg ser jo ikke noe. Petit da. Vi gir opp. Da ned mellom 1 og 2 og 3 og kjøre traktor med henger. Så, tusen hjertelig for å se på. Hvis du likte videoen, klink igjen en like. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais!